så kanskje Mattis enda til en av de personene som står deres hjerte svært nær? Ja, det han. Jeg bruker å si at det et selvportrett. Mattis har jo opptatt mange, og de har vel også støtt på en rekke forskjellige syn på Mattis i hovedoppgaver og avhandlinger og annet. Ja. Jeg fikk litt av et brev nå 2 dager siden fra en som har tatt artium nå i vår og skriver om Mattis. Og sagt at den var skarp. Og så var det en jente som har kallet en idiot, og hun har fått mye bedre karakter. Det synes jeg var ubillig. Jeg regner ikke Mattis, Mattis som er skarp på sin måte. Han er alldeles upraktisk i det effektive livet, men han er en dumming. Så forfatteren ville ikke vært helt enig i Marchum-sensuren der? Nei. Jeg snutte helt om.